Terje Rotfeldt og Einar Andreassen, vi har akkurat fått presentert den nye rapporten om alternative endepunkter i kliniske studier her på Kreftforeningens vitensenter i dag. Vi kan starte med deg, Terje Rotfeldt. Du nevnte litt at til tross for at et stadig økt fokus på dette her, så peker jo du på i panelsamtalen at det er jo allerede et fokus i dag når man vurderer innføring av legemidler, både kvalitetsdoserte leveår og hvor lenge pasientene lever. Slår man litt åpne dører inn her? Ingen lurer på om dette er kjempeviktig, og så kan man si at vi må være flinkere til å måle dette, og særlig til å ha pasientrapporterte utfallsmål, slik at vurderingen av kvalitet blir litt mer objektiv og legger stor vekt på det pasientene selv rapporterer. Men vi gjør det i dag, men kan åpenbart bli bedre. På hvilken måte kan man bli bedre? Men det å bruke disse promsene, som er de pasientrapporterte utfallsmål, og flest av de flere studier har det med seg, og så må man sørge for at det inngår hele veien gjennom i metodevurderingen. Vi har også med oss deg, Einar Andreassen, områdedirektør i DNP. Du pekte på noen positive ting, og så sa også at det var noen ting du savnet i rapporten, sånn som det dere jobber med, og det som er viktig for dere. Kan du utdype det litt her? Ja, så vi er jo veldig positive til nettopp det Terje er inne på, at vi har mer pasientrapporterte utvalgsmål på livskvalitet. Og det er jo en av de manglene som vi ofte ser i dokumentasjonspakkene fra industrien, at de har ikke gjort målt livskvalitet på en god nok måte, og i henhold til, kan du si, de retningslinjene som ligger i hele Nord-Europa. Og det mener vi at denne rapporten kanskje burde pekt litt nærmere på. Hva er en quality? Livskvalitetsjustert leveår, og hvordan kan man bli bedre til å bruke det i studiene også, sånn at vi får et godt grunnlag når vi skal gjøre metodevurdering. Og det synes jeg var en av de største manglene i rapporten. Og så pekte du også på dette med fellesnordisk samarbeid på dette området, kanskje spesielt onkologifeltet, som var jo ganske sentralt her i dag, er et område hvor det må gjøres mest. Og der pekte du også på at i mindre grad så har flere selskaper lyst til å benytte seg av denne muligheten. Hva kan dere gjøre for å få opp interessen hos selskapene for å bruke fellesnordisk samarbeid? Så vi har jo fått et klart mandat fra vår statsråd at vi skal presse på for å få til bedre og flere nordiske metodevurderinger. Og det jobber vi med hele tiden, og vi må også jobbe med våre partnere i Norge, Sverige, Danmark, Finland og Island. Så det er liksom komplekst, men vi presser på både dem, og vi ønsker å få med beslutningstakerne til at de også ønsker å få med nordiske vurderinger. Og så er det jo, må vi prøve med gulrot mot firmaene, kanskje en blanding av gulrot og pisk. Hvordan kan vi få de med på å se at dette er en vinn-vinn-situasjon? Raskere metodevurderinger, raskere tilgang og bedre, mer robuste analyser på nettopp disse usikkerhetsmomentene som vi har diskutert her i dag. Og det er at de beslutningstakerne er ferdig presset. Vi er helt for felles nordiske vurderinger, så der er vi helt samstemte. Ellers så tror jeg at vi må fatte beslutninger under usikkerhet. Altså når det blir mer og mer persontilpasset, mindre grupper, så er vi nødt til å fatte beslutninger under en usikkerhet. Så det er liksom hvordan håndtere den usikkerheten og ha dialog om dette med sånne resultatbaserte avtaler, med midlertidig innføring og det å bruke våre data til å følge opp resultatene. Det tror jeg er kjempeviktig, å bruke data til å hjelpe oss til eventuelt å revurdere beslutninger. Og helt til slutt, Terje Rotfeldt, når vi snakker om denne typen data, så kommer vi ofte inn på usikkerhet. Og når vi kommer inn på usikkerhet, så kommer vi ofte inn på pris og hva myndighetene er villige til å betale der. Hvor står pris i denne diskusjonen? Ja, til slutt så er det en prioriteringsbeslutning. Og det blir jo ikke sånn at man er villig til å betale mer fordi at når dataene er usikre, altså hvis det er noe, så reduseres jo betalingsvilligheten. Så dessverre er det nok slik at i siste instans så butter dette i en diskusjon på hva som det er rimelig å betale for en behandling med litt usikker langtidseffekt, hvor vi må veie det opp mot nytten av å bruke de ressursene på andre pasienter. For det er jo hele tiden vårt mål, mest mulig pasientnytte, og da alle våre pasienter sett under ett. Terje Rotfeldt og Einar Andreassen, tusen takk for dere.